Hallo YouTube volgens ook welkom in een experiment. Vandaag ga je bare lage mat of snakke lied te deren. Of is ik al zei voor dan dit te gaan. Voor die jaar ik held zeker voor dat jij kan lage mat ook snakken samtidig. Zo, wie is ik al zei voor dan dit te gaan. Oké, okay, so first. Wat skal jij lagen? Ik probeer lagen nachos. Jij har ik gespiest nachos voor lange tijd. Zo wie kan probeer lagen nachos? Signe, har ik jem, zo der daarvoor jij gör dit. Fordi jij har friheten til å bruke hele huset voor filming. Zo nachos da. Tada! Je skal ikke lage nachos fra en opskrift, men je skal bare prøve å lage noe selv. Jeg liker ikke å bruke opskrifter veldig mye, så det bare å improvisere litt. Også, jeg har ryddet opp litt, men alt dette må oppvaskes, og jeg har ikke veldig mye lyst til å gjøre det nå, så deal with it. Men jeg må oppvaske en av disse, fordi den litt skitten. Gross. Det god nok. Det ikke fantastisk, men det fint. Jeg skal bare bruke den for å ha nacho chipsen i ovnen. Paprika, hvitløk, løk, tomat, pepper. Den noe and man brukes i salsa eller nei. Okay, så grunnen for at Signe ikke hjemme. Nå at hun i Tønsberg. Så Signe hjemme nå hos pappaen hennes og ikke hjemme her med meg. Det litt rart å ha flere steder enn kalles hjem, fordi jeg synes dette hjem. Men hjemmet mitt også i Nederland, hos foreldrene og familie og vennene mine. Så det kan være litt forvirrende hva man kalles hjem, men nå Signe hjemme hos pappaen hennes. Ok, og hun der fordi hun skal feire jul litt tidlig med den siden av hennes familie. Fordi når det faktisk jul, skal vi være hos mammaen hennes. Og hvorfor jeg enda her? Vel, jeg ikke rik, skal vi si det på denne måten. Jeg har ikke så mye penger, og fordi vi skal reise til London etter jul, var det ikke en stor valg å velge mellom å reise til Tønsberg nå, eller å reise til London etter jul. Fordi London. Signe liker ikke paprika, så det derfor at jeg skal ha salsa nå. Fordi jeg liker paprika litt, så jeg skal lage min egen salsa. Men Signe borte. Ok, men når vi har snakket om jul, kan jeg snakke litt om juleerfaringen her også. Fordi i Nederland, man feires ikke jul veldig mye. Vi har noe annet vi feirer i stedet for jul på den 5. desember i stedet for 24 og 25 desember. Jeg ikke helt sikker på når jul faktisk og det bare fordi nederlender feirer ikke jul veldig mye. Så det vi feirer heter Sinterklaas på nederlandsk, Sankt Nikolaus, kanskje. Og det er derfor at jeg kjenner ikke så mye jule
traditionele ingrediënt met ting som pepparkakehuset og advent. Å være i Norge i desember er veldig morsomt, fordi alle de tradisjoner jeg ikke kjent med skjer nå. Så i går gikk Signe og jeg til en hus til en tante av Signe, og vi gjorde nå julebaking av pepperkaker. Og vi lagde en pepperkakehus. Og det er alt ting jeg aldri gjort før. Så det er litt morsomt å være her i desember og få nye opplevelser. Ok, så en liten update på salsaen min. Jeg har skjært opp paprika og hvitløk og rød pepper, og putte alt i pannen min. Og nå skjærer jeg opp tomat, og etter det skal jeg skjære opp litt rød løk. En av de ting som jeg synes er litt vanskelig på norsk er å vite. Når man sier en O som en O, eller når man sier en O som en Å, som i koke eller kåke. Jeg vet ikke hva det riktige utspråket er. En tomat, to tomater, to. Men dette må steke litt først, før jeg tilsetter tomatene. Ok, så etter jeg har tilsatt tomatene og løk, skal jeg sette nacho chipsen og osten i ovnen. Etter det er det bare å vente. Kanskje jeg skulle ha tilsatt løket før jeg tilsetter tomater, men det går fint. Ups. Løk skal ikke være så sprø på denne måten, men det går fint. Det er hva skjer når man ikke bruker oppskrifter. Fordi dette er en vegetarisk måltid. Vegetarmåltid? Det har ikke kjøtt i den. Fordi det er sånn en måltid, skal jeg må jeg ha litt av en kjøtt replacement. Har ikke peiling. Jeg må ha litt av en kjøtt replacement i den måltiden. Og jeg skal ha den i formen av bønner. Resten av bønner kan gå tilbake i kjøleskapet. Og så fortsetter vi med løket. Ok, det er løket skjært opp og i pannen. Kameraet mitt sluttet med å filme, så jeg vet ikke når den stoppet og hvor mye jeg har mistet. Den går fortsatt. Det er fantastisk. Ok, lyd. Unnskyld. Okay, så litt for mye ost. Så skal jeg ha litt sort pepper på alt. Bare fordi sort pepper er veldig godt. Og jeg kan også ta litt pepper her inne. Litt salt kanskje. Det trenger ikke det veldig mye, men litt salt, det er greit. Så synes jeg det er det, så det kan gå i ovnen, fordi ovnen er varmt. Varm. Ovnen. Ovnet. Ovnen. Ovnen er varm. Og nå er det bare å vente. Så hva kan vi snakke om mens jeg venter på maten min? Jeg hadde en intervju som i hvert fall begynte på norsk. Jeg hadde skrevet en søknad til en jente i en rullestol som
zoekte het personlijke assistenten. Jij had geschreven te hen op Norsk. En die hadden snakken lid op Norsk. Voor die hun zien dus mijn zoeknaam. Waar moersomt. Ook zo. En zo had jij een interview met hen. Men jij kan zitten daar. Je probeerde dat op Norsk. Men daar bleef wel die vanske lied. Dat hun speurde mij. Of beschrijven mijzelf lied. Jij haar vanske mij. Of beschrijven mijzelf op Nederlands. Ook Engels. Laat varen mij. Of beschrijven mijzelf op Norsk. Daar u moeilijk. Zo dat hun speurde dat probeerde jij lied. Men zo biedt dit in Engels. Ook resten af. Interviewen waar. Voor Engels. Men daar vult dus wel die god. Voor die jij had niet angst voor het snakken Norsk. Maar Noormen ook. Daar wel die letter snakken Engels. Met Noormen. Je hoopt dat daar ik voor huid. Zo ja. Of snakken Engels. Met Noormen. En wel die let. Zo jij snakken ik wel die meer Norsk. Met Noormen. Zelf om jij weet wat jij schulden jurde. Men interviewt waar wel die goed voor mij, of nog God. Interviewt waar God voor mij. Voor die nog voeler jij lid minder angst, nog jij proeven. Of snakken Norsk met Noormen in ieder geval. Zo ja, dat was bra. Jij beklagen ook dat jij fik ik jobben, men der. Der krijgt. Jij proeft en daar ook voor een job haar in Trondheim. De aard liet wanskelen voor een job haar. Men jij ziet daar skaldelijk fijn in een paar uken. Ellison. Maar nog ziet jij dat maten min aard vaardig. Zo, daar we daar. Voor nu. Jij skal wiezen daar een shot. Met maten min, zodat ik kan zeggen hoe dat ziet uit. Hoe dan dat ziet uit. Ja, je ziet dat schulden waren wel die god. Ja, daar voor nu ziet jij. Tusen dank voor dat je zo op deze video. Ik glem ook drie keer nu op die positieve knappen daarnaar. Ook wie ziet s'nacht. Hadden.